Hele grunnideen starta egentlig fordi at vi var liksom frustrert på jakt etter bedre råvarer enn det som fantes i butikk. Og så var det også et prosjekt hvor vi lagde faktisk Norges første økologiske kokebok. Hvor vi da reiste rundt og forfinne små lidenskapelige produsenter. Og i den jakten der, da vi var ute og besøkte disse små lidenskapelige produsentene, så ble overbevisningen så stor at dette hadde vi lyst til å leve av, og dette hadde vi lyst til å skape et levebrød. Hvis jeg skal prøve å oppsummere hva kolonihagen er, så kan vi ta det vi startet med. Og det startet da med en idé å få de beste råvarene fra bonden og ut til forbruket på kortest mulig tid. Så på det beste på norsk sesong så kommer råvarene inn til oss på en mandag, og på tirsdag så har kundene levert på døra. Og da kan du abonnere da på kasser som er skreddersydd i forhold til ditt ønske. En rent frukt, en rent grønt, en mikskasse osv. Som en forlengelse av det abonnementssystemet, så har vi laget en nettbutikk, sånn at folk i hele landet kan kjøpe tørrvarer og ting som kan fraktes i post, da også 100% økologisk. Vi har etablert et eget bakeri, som selger da til restaurantbransjen, til hoteller, til noen utvalgte kantiner, og selvfølgelig til egne kunder. Vi har et spisested på Frogner, på Frognerveien 33, som også baserer seg all hovedsak på økologiske råvarer, kortreist, mat med en historie, all mat laget fra bunnen av, ærlig og ekte mat. Og så har vi da en satsning som vi har vært med å etablere, som heter Miami, som er en restaurant på gourmetnivå, som har et internasjonalt ambisjonsnivå. Med andre banker så var det vanskelig å fortelle historien om hva vi hadde lyst til å skape. Det å gå til en bank og først måtte fortelle hva økologi er, og hvorfor overbevisningen om å satse økologisk var til stede, den var kommunikasjonsmessig vanskelig å nå fram oss. Og når vi da tok kontakt med Kultura, så var den forståelsen der, den lå i bunn. Altså man trengte ikke å begynne på null, hvis vi kan si det sånn, i forhold til å forklare hva økologi er og hvorfor man har en overbevisning. For det er jo en av grunnprinsippene i Kulturas system, at du skal ha en grunntanke forutom bare ren økonomi. Så sånn sett så var det et naturlig valg for oss. Så det viktigste for oss med den prisen her er egentlig å bli sett, og det gir klart på skuldra en motivasjon til å satse og gjøre enda mer. Det tror jeg ikke er det viktigste. Så selve bruken av pengene, det skal også gå ganske bra, tror jeg.